Mitt hjärta alltid vankar i Jesu föda rum, där somlas mina tankar som i sin jag kan dig aldrig glömma, välsignet julenatt. Här står jul och smider som finns. Jag lever, vill och du, kom, låt min själ dock finna sin rätte vilerum. Att du är född här inne i Sjåla. Ja, god jul! Ja, sånn har det vært før jula her da. Har vært jobb, måtte jobbe litt renne for å få til litt gaver og sånt. Sånn at alt blir bra til dere da. Det blir litt sånn ting. Jeg håper de får en bra brukerdokumentasjon. Boksene skal på plass, og kretskortene begynner å bli ferdig. Tastaturene er laddet opp sånn at de er klar til bruk, så får de batterieliminatorer og kabel sånn at de får strøm til kortet, HDMI-kabel får de med, og ja, vi skal få det til etter hvert her nå. Så her for eksempel er da dongle til internett, wifi, det plugger vi etterpå, så ting skal bli, så setter vi på sånne helt til slutt da. Det blir bra. God jul. You're 16, you're beautiful, and you're mine. You're my baby, you're my pet. We fell in love on the night we met. At last, my love has come along. My lonely days are over, and life is like
som vi skal lage til dem da, det vil jo komme i en sånn eske. Og nedi den eska så er det en sånn HDMI-kabel, ja. Og så selve uniten. Og batterieliminator. Og tastatur. Men spørsmålet er jo, hvordan skal vi greie å lage det til sånn så at mamma skjønner det? Hvordan man skal bruke det her? Det står jo ganske lett rett, ja. Er det lett? Ja, i hvert fall ikke energien med prosessoren og alt sånt. Å nei! Det skal jeg trenger ikke vite da. Men det står jo å ta ut boksen satt i kabelen og sånn. Og så vet jeg hvilken boks du får da, om du får en ny åpne her, og får en sånn en... For akkurat sånne. Ja, som er ferdig med... Det er ferdig, det er plugget inn. Det er to sånne, det er en for tastatur og en for internet, eller for wireless da. Mm. Og her står det jo egentlig bare hvordan man kommer i gang. Men det er jo litt mer tastaturet også da, fordi at... Hvordan penne? Det er jo egen... De tastene her skal du jo bare bruke når du søker etter noe. Mens å navigere seg opp og ned, høyre og venstre er jo greit. Og så OK når du velger da. Og så er det lyd på de toene der. Og så escape-knappen bruker jeg av og til. Og ellers er det jo mus her, ikke sant? En liten ting som er viktig da, det er at det er en på- og av-knapp der. Og jeg vet ikke, den bruker ikke noe mye batteri, eller det er jo ikke, det vil si, det er jo oppladbart batteri. Men når du skal bruke den på en stund, så kan du godt slå av den. Ellers så lages den jo opp med en sånn den, det her også da. Så, men når de får den, så er den fulladet. Ja. Ja, og så legger vi med den der, og så går de inn da på nettsida fotonordmann.no/2015.mp4. Så vil det være, ja, hvordan du gjør det. Men, man bruker den jo til å se TV, og når den vil, hvor den vil. Det er jo, for meg i Frankrike, det er jo helt, altså jeg kunne ikke bodd der uten. Det var derfor jeg begynte med det. Det er fabelaktig. Ja. Sånn, jeg har haft å få reiser til deg personen. Ja, ja, ja. Jeg er jo dritliten og bare putter den i veska, eller... Ja. Det var ingenting. Det er bra. Ok, nå når du har fått Nordmann Media World, har du alle muligheter. Men før du kommer så langt, så må du koble denne uniten til internett. Og da kan du gjøre to ting. Vi kan koble til med kabel, der. Vi kobler til med kabel her. Eller vi bruker wifi. Og for å sette opp wifi, så må vi bruke denne. Her har vi video, music, programs, og så har vi system. Og da bruker jeg denne, og så går jeg bort til system, og så skal vi ned på Open Elec, der, og trykker OK. Og nå har vi kommet inn på nettverk, og da skal vi se at vi må... Så går vi ned til Connections, og da henter den inn de Connections som den... Dongla har, men vi ser den jobber nå med å få hentet nettverkene.
Der. Da har vi fått opp nettverkene. Der er mange naboer. Jeg går over dit, og så ruller jeg ned til de nettverkene. Og da har jeg Colosseo kjeller. Det er et nettverk jeg har i kjelleren. Jeg velger å bruke det. Klikker OK. Og connect. Sånn. Og så spør du om passord. Ja, så må jeg legge inn det da. Og det er jo passordet til mitt nettverk. Colosseo. Fikk jeg IP-adresse. State ready. Så da er vi på nett. Verre var det ikke. Jeg trykker escape for å komme ut av det. Går tilbake hit. Og nå har vi satt opp et nettverk. Og det du ser da, det er at vi vil få noen news fra Trøndelagen nedpå her. Foreløpig er det bare en N som står for nordmenn, kanskje. Men den refresher seg hvert 30. sekund, tror jeg. Så hva vil vi da gjøre? Vi går på video. Vi går på Genesis. Genesis er jo blant annet masse film. Jeg trykker OK, og så her kan du velge med movies, TV-stasjoner og så videre. Jeg tar movies, sånn. Under movies så har jeg Oscar-vinnere, ja. Det er interessant, jeg har ikke sett alle Oscar-vinnerne. Så går jeg inn på Oscar-winners. Og her har du Oscar-vinnere. La oss se på den der for eksempel. 12 Years a Slave. Og ettersom jeg har satt opp det med subtitles, så velger en norsk subtitle hvis den finner det. Hvis den ikke finner det, så får du engelsk, hvis noe det finnes da. Det gjør det som regel. Nå er den ut i verden og finner ut hvor den filmen vi har valgt her nå, hvilke serverer den ligger på. Kom igjen, der. Laste kildene, og her har du alle serverene. Noen av serverene har god kapasitet, andre har dårlig kapasitet, men det må du prøve deg litt frem på. Her står det 1080p, det er altså HD, høy kvalitet. P er veldig bra. HD, HQ, HD er jo high definition, HQ står for high quality. Og så hvis du ruller nedover, så får du medium quality og alt det der. Men har du en god linje, velg 1080p er det beste. Jeg klikker på den, og filmen starter. Her ser du at den har funnet subtitles i opensubtitles.org. Og det er på norsk. Så har de sikkert en plan B. Der, ja. Der. Ja. Men det er jo det dere skal oppleve etter hvert. Skal vi se. Jeg går ned hit. Og så avslutter jeg denne filmen. Jeg klikker der. Blup. Kommer tilbake hit, går opp dit, og resten kan de. I wonder, my little darling, where can you be this moonlit night? Jeg lava det her, dels fordi jeg trenger det selv. Og her bygde jeg et nytt boblebad. Så kjøpte jeg en vanlig dum dataskjerm. Som er montert her. Dette er en vanlig dataskjerm. 27 tommer. Kostet et par tusen kroner. Det er ikke noe TV-enhet inn, så jeg slipper å betale TV-avgift. Og så bygde jeg da bak her. Så har jeg hengt
den dongla her. Det er den vi bruker. Plugger det inn oppi der. Og får da skjermen sånn. Sånn som er ganske ålreit da. Så la oss da se litt på hvordan jeg gjør det. Jeg har lavet en av- og påbyter bakom her, som jeg slår på. Og så har jeg kjøpt en lydfjøl for å få til litt ordentlig lyd. Og så har jeg bygd inn subwooferen. Der. Sånn at den er inne i veggen. Nå slo jeg på, da kommer bildet på. Og da må vi se litt hva vi har av muligheter. Tastaturet slår jeg på sånn, og regulerer da. Nå er det ikke noen lyd, fordi jeg ikke har slått på lyd. Planken. Det var med en sånn stjernekontroll med lydplanken, så den slår vi på der. Og da skal det være lyd. Ikke så veldig høy lyd. Da kan jeg justere lyden på den der. Og på lydplanken. Og der skal vi se, nå skal vi kjøre den opp til 83, sånn. Og da begynner det å bli lyd. Det jeg kan gjøre nå, jeg kan gå på video og på add-ons. Og her har jeg alt av add-ons. Og så kan jeg gå nedover, det er masse å velge der, og du kan finne masse mer hvis du ønsker det. Men vi kan gå for eksempel på UK Music Video Jukebox. Også kan du ta Search by Artist. Ja, hvis vi tar et eller annet her da. På B. Baccara. Det var jo gammelt og godt. Yes, sir, I can boogie! Så velger jeg den. Da skulle jo den komme, da. Der. Og da får vi se Baccara. Vroom! Så det var et eksempel. Hvis du vil ha noe annet, jeg vet ikke riktig hva man kunne tenke seg, men Barbra Streisand, A Star Is Born, det er jo en evergreen. Vi kan jo se om det, unnskyld. Jeg går ned og velger det jeg vil. Sånn. Soft and easy.
avslutte. Der. Nå er jeg ferdig med sånn musikkvideo, så nå tenkte jeg skulle se litt TV. Og da er det bare å gå tilbake. De to prikkene der betyr clickback. Clickback. Sånn. Og til slutt så trykker jeg escape, så jeg er tilbake der. Men la oss gå på NRK for eksempel. Der. Og så sier jeg at, nei, jeg vil gjerne søke etter et program på NRK. Og låvedans, husker du det? Dans på låven, eller noe det heter for noe. Det var jo på ler, så da tar jeg og søker på ler. Og OK. Og da søker jeg, det ser du der. Og så får jeg opp godfot på låven. Z. Men ler er også da gjenganger på taket, distriktsnytt, distriktsnyheter på midtnytt, 11.11. og så videre. Men vi går på godfot på låven, der. Jeg trykker OK. Ja, så får vi godfot på låven da. Da har vi for eksempel ifra de et under juli, vi kan gå tilbake til 1992, godfot på låven der for eksempel. Det var sikkert bra. Sånn. Så går vi inn i NRK sine arkiver, og så åpner vi strømmingen, og så... Bang! Ja, det er meg her nå, jeg skal bare fortelle dere at noen måter da en spilt, så det forstyrrer om dere her, fordi vi har en liten fremvisning på gang. Han Tande P var ikke så heldig i det programmet der, så det vil jeg hoppe forbi. Da bruker jeg musa. Stopp dans! Og så hopper jeg for eksempel dit da. Klindans, da vil jeg ha spilt og... Sånn! Så ser vi programmet derifra. Det var det. Da avslutter jeg godfot på låven. Og så går vi tilbake. Sånn. Jeg kan jo se TV direkte også. Da går jeg på direkte her. Og da spør han meg om, hva vil jeg se da? Der har vi jo radioprogrammene også, for eksempel P1 Plus, som egentlig er bare en del av... Som egentlig er bare en digital kanal. Ray Conniff and his orchestra med The 12 Days of Christmas. Men, for dem Guren Hagen og Ole Edvard Antonsen med julekveld hos oss. Men nå går jeg på NRK1. I disse dagene så sendes... Velger jeg NRK1. Der, kommunene. Derfor har vi avtalen blitt enige om både hvordan dette skal prioriteres i mottaks- og avklaringssituasjon i kommunene når det gjelder bosetting. Nei, æsj, det var jo... Krav på opphold raskt, det kunne lære seg språk for en jobb. Det var jo TV2, NRK2 jeg tenkte jeg skulle se. Åja, nei, det var ikke det heller. Men det var et fint program det også. Sånn... Eller det som er mest sett, hvis du vil vite hva som er mest sett på NRK, så er det Skam 11 minutter og 11 sekunder. Skavlan 11. desember 2015 var stor, Nobelprisen var stor, og så videre og så videre. Escape går tilbake dit. Når det gjelder for eksempel Genesis, så er det en plass hvor jeg i alle fall henter filmer. Da går jeg inn på Genesis, og så sier jeg det at jeg vil se noen filmer. Og da kan du velge fra år, folk, hvem som er med, bob. Men la oss si jeg går på Genres. Det betyr at jeg kan velge sjanger. Og la oss si vi tar... Nå i juletida så kan vi jo velge familiefilmer da. Og der er det jo ganske mye. Sånn at la oss si vi tar
Night at the Museum. Nå har jeg gjort en del jobb for å få teksta alle filmene, men det er ikke alltid jeg finner tekst. Nå søker jeg gjennom på nettet for å finne sourcer hvor den filmen lagret. Og så kommer jeg tilbake til meg og sier at den filmen der jeg valgte nå, den lagret på de her plassene. Så laster de dem inn, og så kommer de her. Og da ser vi her at det et hav av plasser. Det sikkert 30-50. Og noen av dem er... Noen av dem kan ha på sin dårlig båndbredde og bruke lang tid. Da må du velge en annen igjen. 1080p betyr at det er high definition. Og så videre. Hvis jeg nå velger den på toppen her da, skal vi se om den er bra. Om den serveren leverer, har god båndbredde ut og leverer kvalitet. Det får vi... Her står det at jeg har funnet subtitles på opensubtitles.org. Og da er det sannsynligvis norsk. Når det er subtitler, så kan det være at de er ute av justering, har jeg sett noen ganger. Det går det an å gjøre noe med. Skal vi se. Jeg tar og hopper litt i filmen, sånn at vi kommer frem til litt kjøtt. Til script. It's me. I don't know you. Her er nå subtitles veldig bra. Hvis det ikke er det, så går du på musa, og så går du dit. Og der kan du justere subtitles, eller du kan hente andre eller andre språk. Eller du kan ha subtitles offset, og så videre. Ja, så sånn velger vi filmer. Det er i tillegg til Genesis som vi hadde her nå, så har du den... Nei, unnskyld, nå laster jeg filmen en gang til, det var ikke jeg skulle. Der. I tillegg til Genesis har vi Ice-film, skal vi se. Det er veldig mye filmer her. Du finner nesten alt du vil. Skal vi se. Hvis det går da på add-ons, video og add-ons, så får du en oversikt over alt som jeg har lagt opp. For eksempel Cooking Channel. Jeg liker jo det. Eurosport. Den er ikke så god. Ice Film derimot. Har også et veldig bra utvalg av filmer. Så hvis jeg går på... og TV-show, hvis du vil ha utenlandske TV-show. Men hvis jeg går på Ice Film, HD 720 er ikke helt high definition, men det er egentlig veldig bra. Og så kan du si highly rated, altså filmer som har fått høy score. Du har også kan velge popular. Bam, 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 bam. Den... nå henter den inn rated. Free to play fra 2014. The Godfather 1972. The Shawshank Redemption. Inceptions 2010, og så videre, og så videre. Det er rated til 9,1 av 10. 9,6. Den er free to play, har jeg vel aldri sett, men
Ja. I alle fall, her kan du finne mye. TV-show. Sa jeg vel, ja. Ok. Det var Ice-film. Så har du Kid Place. Det er jo hvis man har små barn på besøk, så kan man jo... Kid Mango. Der var det ingenting. Nei vel. Videos. Skal vi se hva som finnes. Her har jeg aldri sett på, så... Det var... Det der gikk ikke veldig fort, men det er avhengig av nettlinjen og serveren i andre enden. Nei. Den gikk ikke, og der står det «Check the log files». Det betyr vanligvis at de ikke har lov til å sende det i Norge, eller det landet du er i. Vel, Snagfilms, det husker jeg hva det var for noe, Snagfilms. Det er også en plass hvor du kan se filmer. Men hvis det her ikke er nok, hvis du ønsker for eksempel å ha arabisk TV, Vimeo er forresten veldig bra. YouTube er jo fantastisk. All reklame er bort. Alt, den henter frem bare ting som passer på skjermen hvis jeg går på YouTube. Så hvis jeg for eksempel på YouTube går på search og søker på Bjørn Nordmann, Z. Så får du opp alle filmene jeg har lavet, for eksempel Pizza Alene. Og da kommer alle videoene fra YouTube uten reklame. Hvor ble det av den da? Skal vi se. Der. Så spør de om jeg skal fortsette. Sist jeg så dem, så jeg dem frem til 12 minutter og 39 sekunder. La meg fortsette derifra. Jeg har sett det foran. Og da, så han holdt orden på hva jeg har sett før, og hvor langt jeg har sett. Og da kan vi fortsette der vi hadde vært. Det her er fra Frankrike. Sommerkjøkkenet mitt. Jeg kjøper alltid en veldig jord. Som regel kjøper jeg en ny vin. Jeg går ut derifra. Sånn. La meg... Ja. Der. Og hvis det ikke er nok, hvis du skal arabisk TV, så velg den der Get More. For da kan du hente mye mer. Og da kan du hente virkelig mye mer. Da får du opp alle de repositoriene som jeg har lagt inn. For eksempel Channel 1. Som er «Play a wide selection of movies and TV shows from Prime Wire AG», det vet jeg hva det er. Ja, hvis jeg ønsker å velge den der, eller la meg se litt først, nå skal vi se. Hvis jeg går, her er det typisk kinesisk TV. Hvis jeg går, skal vi se.
Al-Jazeera, den er, det er en, det er en arabisk kanal, og da ser du her at Al-Jazeera global footprint continues to grow. Ja, baba. Det var lansert, ok. Den her kikkes av 80 millioner households worldwide. Klikk install for å installere det. Nå er ikke jeg så veldig interessert i arabisk, så jeg går ut derifra. Sånn. Og så videre. Det er et hav å velge av. Barbecue, Pit Boys. Det er cooking show for barbecue and grilling recipes. Så hvis du vil ha det, vite hvordan du skal drive med barbecuing, så velg den der. Zip, install. Da henter den inn alt det som ligger på barbecue Pit Boys. Sånn, nå er den enabla. Og hvis jeg ønsker å se hvordan den ser ut. Nei. Hvis jeg ønsker å se hvordan den ser ut, så velger jeg den igjen. Og så tar jeg launch, så får jeg se Let's Barbecue. Det er den eneste valget du har under der. Men dem som har lavet det har tydeligvis hatt, åja, her var det litt mer. Pit Boy Smoked Winner. Crispy Meatballs Recipe. Ok, da velger jeg Crispy Meatballs Recipe. Nå hadde jeg altså da lagt inn den der enn der. Og det betyr at den Let's Barbecue, den er nå med. Sånn at hvis jeg nå velger herifra video og add-on, så skal den barbecue, her har den kommet, barbecue Pit Boys, sammen med de andre. If you don't like it, remove it. Ok, det er fint. La oss til slutt kikke litt på music. Fordi egentlig så synes jeg det også er innmari bra. Hvis jeg går med på live, listen live EU. Det er hvis du ønsker en type musikk. Da, her. Og så la oss si jeg ønsker country music. Sånn. Her må jeg velge en. I'm a godfearing, hard-working combine driver. Hogging up the gold, blower. Checking like a lucky 5 miles an hour. On my international harvester. Well, I know you got your own deadline. The cussing me won't save you no time, hoss. Jeg prøver Belfast i stedet, fordi Irland er flink med country music. Men det var 48 kilobits. Jeg tar 112, skal vi se. Nei, jeg får ikke. Det betyr antageligvis at de ikke har lov til å sende til Norge. Music box. Nå skal music box. Ok, det var det. Så nå kan de fortsette
Men her er selv. Jeg lurer på om det kanskje er noe... Nei. Her var det bare det der. Det er litt morsomt med disse oldies. Synes jeg da, for jeg har jo passert 60. Absolute Radio 60s. Det er litt gammel musikk, men for meg er det veldig ordentlig. Service is not available to stream in your country. For more information, visit absoluteradio.co.uk/international. Så den her var ikke lov til å streame til Norge, nei, nei, da så. Og det gjelder vel antageligvis hele disse Absolute Radio da. Men da kan vi jo ta en annen da. Antenne Vorarberg. Hva er noe det for noe? Men det skal også være oldies da. Ok. Igjen, det har et inntrykk av hvordan det kan brukes. Men det betyr jo at tar du med til Sverige, så er du i Sverige, og da blir alt målt mot Sverige. På samme måte som når jeg er i Frankrike, så får jeg motta en del ting, mens andre ting som jeg får motta i Norge, får jeg ikke motta i Frankrike, og så videre. Vel, til slutt, å slå av det her, da går du ned dit, trykker OK, power off. Gold Dutch treat, you were sweet. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And then while I'm away, I'll write home every day. And I'll send all my loving to you. She wore blue velvet, bluer than velvet was the night, softer than satin was the light from the stars.